Har du? Og hva er målgruppe? Ja, det har ikke jeg noe svar på, nei. Men jeg har lest Stortingsmelding 17, som er regjeringens mål for mangfoldsåret. Det står der. Hva som er målet? Jeg stiller meg jo en del spørsmål rundt det. Om det målet er noe mål i det hele tatt, og om det er mulighet til å nå det. Men jeg synes at, jeg tror at den debatten vi har her nå, som er litt på siden kanskje av mangfoldsåret på et vis, men samtidig er tatt inn. Jeg tror at hvis mangfoldsåret greier å ta inn sånne debatter, så tror jeg at det er veldig bra. For da får det på en måte et perspektiv utover det snevre målsettingene som står i Stortingsmelding 17. Giske har selv sagt at mangfoldsåret ikke er viktig. Han har faktisk sagt det. Det sa han i Trondheim når han åpnet en kino. Luka de hadde der, eller? Ja. Og han begrunner med det at et år er ingenting. Vi må bruke lang tid. Vi må se fremover. Kanskje sår vi noen ting med dette arrangementet. Og ikke minst sånne debatter, sånn at vi kan gå videre. Altså, jeg har ikke noe svar her. Du får spørre myndighetene. Altså, målsettingene er klart politisk definert. Og dere som sitter der, kan dere svare på fylkesvedene, for eksempel? Hvis jeg vil stille et spørsmål til fylke eller kommune, kan dere svare på? Jeg kan ikke svare på vegne av fylket, for der har jeg ikke noe rolle, men i hvert fall i min kommune, altså, for å svare enkelt da, mål med mangfold, for å få et bedre mangfold, det er jo rett og slett at for eksempel jeg og du skal kunne leve i lag på en bedre måte enn vi gjør i dag. At vi skal leve i lag sammen. Gjør ting i sammen, opplev ting i sammen på en likeverdig måte. Og dette skal være preget av respekt, ærlighet og åpenhet. Johan Einar. Ja, jeg vil svare på både dette og hans spørsmål samtidig, for jeg tror det at du spoler jo hva er løsninger, det er mange løsninger, og du spoler hva er målet med mangfold. Jeg tror det som en dag Haufen var inn på her med at det at menneskene hele tiden må kultivere seg selv for å utvikle seg selv, da går verden fremover, da får vi et bedre samfunn, og det er det som vi vil alle ihop, alle vil det. Til og med amerikanerne vil det stå på valget her. Han har en fantastisk forteller, Obama. McCain, ganske god forteller. Obama vann i alle sånne målbare enheter, bortsett fra hvite amerikanere. Der vann en McCain, 65%. Alle andre befolkningsgrupper vann en Obama. Fordi at han har en fortelling, han har en drøm, det var den amerikanske drømmen som han klarte å skrive sitt eget liv i, og som han klarte å få folk til å identifisere seg med. Jeg tror hvis vi ikke har et mangfold å hente inspirasjon fra, til å klare å trekke oss opp imot likevel et fellesskap, uten at det fellesskapet da, klarer å inneholde det forskjellige mangfoldet, så blir det et farlig fellesskap, for at et fellesskap bygger på bare én tanke. Det vet vi alle i Oppgårdsskolen, det har vi sett mange eksempler på. Og det er også klare å ta folk på alvor. Klare også, når det kommer folk da, flyttene inn i en kommune, klare å høre på hva er drømmene dine. Klare å bryte ned hva måte for å nå det drømmene. Klare å lete fram fortellingene, historiene, som de selv må fortelle for hvordan de skal nå drømmen sin. Og klare å bygge det her likevel. Enkeltfortellingene sammen til en stor fortelling, sånn som en Obama faktisk klart. Da har vi meningen med mangfold, det at vi har et reservoir, en ressurs å ta tak i for å bygge land. Det betyr at jeg og deg kan gjøre Norge mye rikere, kulturelt, mye sterkere, kan få mye bedre resultater på noen arbeidsplasser. Og hvis man ikke har jobb da, hva gjør de da? Ja, men det vi prøver å finne løsning for, så. Jeg er grunnen til, jeg
stille et spørsmål til Vilke, fordi jeg vet ikke mange folk og hvem ansvar det er kommune, er det Vilke, når jeg ikke vet hva det er Vilke, så kunne jeg stille et spørsmål til Vilke. Hvis det var kommune, så kunne jeg, men det er det som sitter her, kan jeg ikke svare på. Hvis jeg skulle stille et spørsmål til Vilke, for eksempel. Vi kan jo åpne for det også, men altså, det er jo litt som at Torin her sier at det er, hun kan jo få se deg en tur til. Nei, det skal jo se sammen med det. Altså, det er jo initiert, Mangfoldsåret 2008, det er jo initiert fra kulturminister Trond Giske. Og så har jo fylket selvfølgelig et ansvar for å dra det ned, så Annika kan jo kanskje si et ord om det avslutningsvis. Jeg skal si det. Ja. Har fylket oversikt over innvandrere som bor i fylket her, eller hvor? Og hva de gjør, for eksempel? Tori, det er veldig bra at du stiller et sånt spørsmål. Og så er det veldig synd at du ikke får noe godt svar. Og det i seg selv er jo et, kan være et dilemma. Jeg skjønner spørsmålet ditt, for du leter etter hvem har ansvar, du? Hvem har ansvar for dette mangfoldet? Hvem sitter med ansvaret? Og da blir jo svaret, jo det gjør vi alle sammen på hvert vårt vis. Sitter vi med ansvar som enkeltpersoner, som ansatte, som jeg som er ansatt i kommunen, Levanger kommune, og som har en av hovedansvarene i kommunen for at innvandrerne skal komme seg enten ut til utdanning eller arbeid. Det er et kjempestort ansvar jeg har, blant annet sammen med mine kollegaer. Men det fratar ikke politikerne i kommunen å ha ansvar for det. Det fratar ikke mann i gata å ha ansvar. Så det blir på en måte et kollektivt ansvar, men det er veldig viktig å stille og peke på den som har det offentlige ansvaret. Først og fremst er det den enkelte kommune. Det er lovverk som regulerer det her, introduksjonsloven, som regulerer dette ganske bra. Men om vi greier å leve opp til det vi som er ansatte og forvalte, det er et annet spørsmål. Og der har vi mye å gå på. Til Khalid da, som tok frem et eksempel på et lite problem som kan bli et stort problem. Det er klart det er lov å dusje med buksa på. Med trusa på. Står ingen plass i norsk lov eller noen skolelover nå at det ikke er lov å dusje med trus på. Derimot er det lov å si nei til dusjing i skolen på. Jeg skal bare slette salen til to. Kjører vi til nå? Nei, så det var jo spørsmålet om mangfold. Hva er vitsen med mangfold? Og målsetting, og det var jo veldig artig at han ene Johan sa jo mest av det som jeg tenkte å si. Men det var ikke rart, for den driver økologisk på den gården hos han også. Og det er jo også på Skrattåsen. Og da er det en kjent sak at mangfold det gir en stabil og livskraftig og et samfunn av livsorganismer som finner seg frisk. Og det tenker jeg at i kulturen så er det veldig vesentlig at vi har mangfold av samme grunn.